Før denne kassetten gjør vi oppmerksom på at vi under innspillingen kom til å begynne litt langt inn på tapen, slik at da vi skulle avslutte programmet, så var det ikke mer tape igjen. Vi ble derfor nødt til å spille inn slutten av programmet før begynnelsen av programmet, hvis du skjønner hva jeg mener. Og dermed står det faktisk bare igjen å si takk for oss, og ønske fortsatt riktig god sommer. Postens Reiseradio! Ja, og der kobler vi bort kjenningsmelodien vår og kan ønske velkommen til Postens Reiseradio. Musikk og underholdning for deg som har kjøpt denne kassetten på posten. For deg som er kone, barn eller familie av den som har kjøpt denne kassetten på posten. For deg som er venn av kone, barn eller familie til den som har kjøpt denne kassetten på posten. Eller for deg som sitter i fengsel fordi du har kopiert kassetten ulovlig. Eller stjålet den fra kone, barn, familie eller venn av den som har kjøpt kassetten på posten. Kort sagt, kassetten for alle dere som hører på kassetten. Og der tonet musikken bort. Og apropos musikk, så har jo den moderne musikken sine røtter i Afrika. Men det er jo mer enn røtter i Afrika også, selvfølgelig. Blant annet er det ville dyr. Og apropos ville dyr, i Norge er det jo også mange ville dyr. Og et av de dyrene vi trodde var utdød nå, det er den lille kloke bartesnoppen. Men vi har faktisk fått et brev fra en dame i Vestfold, nemlig Jonathan Midtsidepiker, som skriver og forteller at hun har sett bartesnoppen mange ganger. Og i begynnelsen så pleide hun å sette ut en skål melk til den om morgenen, skriver hun. Men det sluttet hun snart med da hun oppdaget at den pleide å tømme ut melken og spise skålen i stedet. Og i studio i dag så har vi administrerende dessert ved Instituttet for Maur i sjokoladesaus på Mysen, professor Arne B. Bugge. God dag. Hva står B for Bugge? Altså nei, det er ikke B. Bugge, det er B. Bugge, altså pressen stammet. Akkurat, men Bugge... B. Bugge... Ja, nettopp. Ja. Hva har de å si om denne bartesnoppen som tømte melken og spiste skålen? Ja, altså i mange andre land så blir jo denne lille, kloke bartesnoppen kalt den store, dumme skålspiseren. Men at den tømte ut melken, ja, det synes jeg er rart, for den var jo ellers veldig glad i melk. Ja, nettopp. Nå skriver damen til slutt i brevet her at hun nå har funnet ut at det ikke var en bartesnopp, men en geit. Hva har de å si til det, Bugge? Ja, skriver damen noe i brevet om at den var i sjokoladesaus? Nei. Nei, det var synd. Skriver hun noe mer? Ja, hun skriver her at dersom dette brevet blir brukt i programmet, så vil hun gjerne ha honorari i postsjekker, skriver hun. Eller som gavekort fra Rolls-Royce-forhandleren på Skoppum. Ja, men det var smart. Ja, og da har vi i mellomtiden forflyttet oss til Store Studio, der vår neste gjest er en mann som faktisk påstår at han er i stand til å se forskjell på postens tre bankbøker, den røde, den brune og gullboka. Mine damer og herrer, ønsk velkommen magikeren Den Store Houdini! Ja, altså nå er det ikke meg som er Houdini. Houdini, hun sitter der nede, det er kona mi det. Hei, hei. Ja. Houdini, akkurat. Jaha, så det er herrdini jeg har her. Ja, gard. Gardini, ja. Akkurat, ja. Gardini, du har altså reist verden rundt med dette nummeret, hvor du altså ser forskjell på disse tre bøkene. Ja, nå har jeg ikke vært på Hurum enda, men... Nei. Men hør nå, altså, hvem som helst kan vel i grunn se forskjell på disse bøkene? De har jo blant annet forskjellige farver, ikke sant? Jo, men jeg gjør det med bind for øya, altså. Ja, vel. Ja, dessuten så er jeg da bakbundt på hender og føtter, puttet ned i en sekk, låst ned i en kiste, som deretter blir senket ned i en 6 meter dyp vanntank. Akkurat. Med vann. Ja, det... ja. Med vann, ja. Det høres sikkert dårlig ut. Vel, her har vi altså de tre bøkene, og hvis du da kan gå bort dit på den andre siden av scenen og gjøre deg klar der, ja. Dini. Det gjør han nå, og der blir han altså bundet på hender og føtter, og får denne store, ugjennomsiktige sekken over hodet. Og mens herr Dini blir låst ned i kisten, og nøkkelen spist av frøken Gunnarsen her borte, så bytter vi om de tre bøkene her, og legger dem altså i hver sin forseglede konvolutt. Den røde merket B, den brune merket A, og merket C. Deretter blir de tre konvolutten låst inn i en stor safe, under overvåking av politimester Bastian Lange Nilsen. Populært kalt politimester Lange Nilsen. Sånn, ja. Og da skal vi koble inn kisten, som altså nå befinner seg på bunnen av vanntanken der borte, ja. Dini, kan du høre meg? Nei. Kan du ikke høre meg? Jo, høre deg. Jo, jeg kan ikke se deg. Jeg tenker på TV, vet du. Ja, du kan se meg altså. Nei, du kan, ja. Jeg kan høre deg, ja. Ja, du kan ikke se meg. Nei. Ok, Dini, bøkene er nå, som du kanskje vet, i forskjellige konvolutter inne i safen. Kan du nå se forskjell på dem? Vær så god. Ja, den røde boken kan brukes i Norden og Vest-Tyskland. Ja. Den brune boken kan brukes på samme sted, men kan bare brukes av folk over 60 år. Og gullboken gir hele 11% med to uttak i året. Ja, det er fantastisk, dere.
med bind for øynene og allting. Ja, takk. Kan du låse meg ut av kisten her nå, tror du? Ja, lås deg ut. Du skal vel komme deg ut av den selv, ikke sant? Nei, altså, jeg kan ikke komme meg ut herfra selv. Altså, jeg kan se forskjell på de der tre bøkene. Jeg kan ikke komme meg ut av kisten her. Du skal se meg og få meg ut litt fort, for ja. Det blir litt annet... Ja, men nå har du har frøken Gunnarsen svelget nøkkelen. Ja, altså, jeg må komme ut her, for jeg lider av klaustrofobi, skjønner du om mørkere det? Altså, jeg så mørkere det. Jeg kan ikke bruke solbriller engang, så kan du se og få meg ut herfra litt fort. Ja, men nå har altså frøken Gunnarsen svelget denne nøkkelen din. Svelget nøkkelen? Send at det pumper meg! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, men altså, hva skal jeg gjøre? Du har ikke en ønskeplatte, da? Ønskeplatte? Du har ikke en ønskeplatte? Ønskeplatte? Ja. Ja, jo, la meg se. Nei. Spill hva som helst, du. Ja, hallo? Ja, det Postens reiseradio? Ja, det stemmer. Ja, du, det Hans-Petter Rammavtaler her. Jeg ringer fra bilen. Din fordømte svin av bilen, og hold den russiske blikkboksen unna lakken min! Beklager du, jeg måtte bare neppe en liten frekk russisk kommunist her som prøvde å trenge seg forbi. Den gikk ikke. Nei, akkurat. Men, Jeg sitter her og hører på denne kassetten, du. Ja. Ja, og så tenkte jeg som tatt... Hør nå, sitter og hører på den kassetten nå, sier du? Ja. Ja, den jo ikke ferdig enda. Vi holder faktisk på å spille den inn nå. Jo, men det ikke noe direkte sending. Det vel opptak, ikke sant? Jo, for så vidt. Ja, det forklarer jo saken. Ja, men hør nå her, Romavtaler. Altså, hør nå, hvis dette programmet ble lavet for lenge siden, ikke sant? Så kan jo ikke de sitte i deres bil nå og snakke med oss da, ikke sant? Ja, det ikke bilen min helt ny, da, så... Nei, men likevel, hvorfor ringer de oss egentlig? Nei, jeg bare tenkte jeg skulle svare på den der konkurransen, ja. Altså, jeg tror svaret American Express reisesjekker. American Express reisesjekker? Ja, de du kan få på posten ute i amerikanske dollar, engelske pund, tyske mark, franske snegle, spanske flyer, hva det for noe sammen. Ja, nei, vi har ikke hatt noen konkurranse enda, vi vet ikke. Har ikke det? Nei. Nei, det sant, du kommer litt senere den. Du skjønner, jeg har jo hørt denne kassetten mange ganger, vet du, det mye artig på den forresten, særlig den der på slutten, den med andre fyren som kommer inn, den der... Nå skjønner jeg ikke hva de snakker om i det hele tatt, ja. Jo, det er en fyr som kom... nei, du, den går ikke. Dere har liksom ikke laget sketsjen, og så skal jeg liksom komme i poenget, da, så får dere bare sitte der og hove i penger hvis ikke jeg får 5 euro. Nei, du, den må du legge ut på kassetten med. Lag sketsjen dere selv, du! Ha det! Se, ha det! Glem det! Musikken, ja, og det på tide å røpe løsningen på lytteroppgaven vår i forrige program. Oppgaven lød altså slik, hva kan man spille på posten? Og vi har fått inn tusenvis av svar, og samtlige har svart melk, men det feil. Riktig svar skal være trompet. Ja, det Postens reiseradio, ja. Ja, dette lyttekonkurransekonsulent Erik Luken ved Postverket. Ja, det hallo i Luken, ja. Ja, den var morsom, den har jeg aldri hørt før. Har du ikke det? Nei, jeg har ikke det. Kan du ta den en gang til, ja. Ja. Hallo i Luken! Ja, nå hadde jeg hørt den før. Ja. Nå var det ikke så morsom. Nei, nå kanskje ikke det. Hva kan vi hjelpe deg med? Ja, det gjelder svaret på denne konkurransen. Ja. Ja, det skal ikke være trompet. Nei. Det skal være 1, 2, 3 spillet. Og V6. Ja, hva mener du med det? Ja, det det man kan spille på posten, ikke sant? Ja, vi vet det, vi. Men hva har det med saken å gjøre? Så mye man kan spille på posten i og for seg. Altså trombone, teater, trommer, kort, brev. Nei, ikke brev forresten, men ellers så kan man jo spille nesten hva som helst på posten. Og det vi som har funnet på konkurransen, og svaret på den skal være trompet, og dermed basta. Ja, ikke basta, for det kan man selvfølgelig også spille, men ikke da. Ja, jeg skjønner. Ja, men, glem det! Sa jeg glem det? Ja. Jeg mener ha det. Ja. Ja, og da skal vi gå løs på dagens lytteroppgave. Du, jeg bare tenkte på en ting. Hallo? Ja. Hallo? Ja. Ja, har ikke du lagt på for lengst? Å jo, unnskyld. Ja, vel, da ber jeg dere finne frem papir og blyant mens vi spiller litt musikk. Og da håper jeg dere har funnet frem papir og blyant. Oppgaven går altså ut på å finne frem til en kjent norsk sang ved hjelp av 3 ord fra sangen. Nemlig følgende 3 ord. Vi... Ja, elsker. Altså, vi, ja og elsker. Ja, det Postens reiseradio, ja. Kan det være Gud signe vårt dyre fedreland? Og det riktig! Gratulerer, de har vunnet førstepremien, som en boreplattform i Nordsjøen til 750 personer. Og så har vi fått beskjed fra oljedirektoratet om at de må hente premien så fort som mulig hvis de kan. De kan også få den tilsendt gjennom posten, men da må de regne med å måtte hente pakken selv på postkontoret, da den litt for stor til å få ned i postkassen. Ja, og mens dere har hørt på denne platen har vi fått inn tusenvis av brev fra lyttere som mener at det riktige svaret på oppgaven må ha vært ja, vi elsker, og ikke Gud signe vårt dyre fedreland. Og det for så vidt riktig. Men her hadde vi faktisk godtatt et hvilket som helst svar. Ja, egentlig hadde vi godtatt et hvilket som helst spørsmål også, for den egentlige oppgaven som vi faktisk fikk fra oljedirektoratet, det var å bli kvitt den hersens boreplattformen.
Og vi i Postens Reiseradio har fått et brev fra Gudbjart Selbevotter på Toten, som under en reise i Italia med familien i fjor sommer fant et lodd som han har sendt oss. Vi har undersøkt dette loddet, nærmere bestemt hos det italienske landslotteriet, som fant ut at loddet var meget gammelt. Og ikke bare var det gammelt, det var sågar det loddet Cæsar kastet før han gikk over elven Rubicon i år 49 før Kristus. I tillegg var det faktisk vinnerloddet det året, men ifølge reglene selvfølgelig foreldet for lenge siden. Men det italienske landslotteriet har valgt å se gjennom fingrene med dette, fordi loddet tross alt har tilhørt Julius Cæsar. Og dermed kan vi faktisk gratulere familien Selbevotter på Toten med en flott førstepremie som vil bli sendt fra Italia i løpet av en ukes tid. Nemlig 4 mauriske slavinner, 2 krokker vin, 3 krokodiller, 1 toga, samt en reise til Mesopotamia for 12 personer. Ja, det kanskje mange som nå har snudd kassetten. Det skulle dere ikke ha gjort. Dere husker kanskje fra begynnelsen av side 1, eller slutten av side 2, at vi hadde begynt litt langt inn på tapen. Dette derfor ikke begynnelsen på side 2, men slutten på side 1. Begynnelsen på side 2 kommer derfor ikke før etter neste plate. Da kan dere snu kassetten. Ja, de som har snudd kassetten allerede behøver selvsagt ikke gjøre det en gang til, for i så fall så vil jo komme på begynnelsen av slutten av midten på side 1, i stedet for begynnelsen av side 2. Ja, dette høres kanskje litt forvirrende ut, men sånn bare kassetter i dag. Ja, der tonet den musikken bort, ja, og jeg har fått beskjed om at det står en telefon på venting fra Trondheim, nærmere bestemt fra fru Flettfrid Andresen. Og her kommer den, ja. Hallo, Flettfrid Andresen, det dem? Ja, det det, og jeg går ut fra at jeg har kommet igjennom til Postvesenets reiseradio. Du skjønner, jeg har en idé som jeg gjerne vil skjenke postverkets ledelse. Det mulig å innføre en første klasse ved en del av våre største postkontorer? Du skjønner, jeg har vært i kontakt med fullkondisjonert over hele landet, og alle har bare gått å si om postvesenet, og blant annet dette at dere har åpent på lørdager. Men det mange som føler det byrdefullt og uverdig å måtte stille seg i lange køer sammen med Kretti og Pletti når man har et lite ærende på posten. Så vi kunne tenke oss en separat avdeling ved våre fremste postkontorer med egen inngang, en slags postal business class, hvor velbergede kunne få ordnet sine postanliggender i et probert miljø, og hvor et utvilt og motivert personell kunne skjenke oss individuell service og en følelse av litt komfort og glamour i en oppskaket hverdag. Bare det å kunne bli møtt med et ørlite glass champagne ved inngangen før man guver løs på blankettene, det betyr så meget for oss naturlig dannede. Vi forutsetter da et smagfullt VIP-rum, kanskje en enkel Honduras-mahogni i taket og på vegger, og så myke gode tepper på gulvene. Og gjerne et lite orkester på en platting for enden av lokalet, som dempet og verdig kunne ledsage våre gjøremål med litt god klassisk musikk. Det jo så lite som skal til for at vi velbergede kan føle at vi får den oppbeking vi trenger i en brutalisert verden. Og så har min gode venninde døtta møst et lite forslag også, som dere kanskje kan bruke. Dutta, hun har jo spinket og spart i alle år i Postsparebanken, og denne gullbåken jo all right i og for seg. Men hva med en liten eksklusiv platinabok for oss frura Patriciate, med en høy rente som tilpasset vår stand? Da kunne det bli mening i døttas nye slagord også, som tenkt som en sommerlig liten gave til postvesenet, hvis dere imøtekommer hennes idé. Uttak verdens lønn. Hva syns de om den? Og kunne de ikke også sende meg en liten pamflett over mulighetene for å skaffe seg reisevaluta på posten? Jeg har hørt at det skal ha blitt så populært, og det kan man jo bruke nær sagt over hele verden i all slags valuta. Kanskje det kunne være noe når Øvresing Saker Finere Frueforening skal ut på sin store internasjonale rundreise nå i sommer. Takk for meg! Ja, her ved siden av meg i studio sitter nå statsmeteorolog... Kommunemeteorolog!
kommunemeteorolog, ja. Ja, akkurat. Mm-hmm. Kommunemeteorolog Fullbrand pekepinner. Pekepinner, ja. Ja, sa jeg ikke pekepinner? Jo, du sa pekepinner. Ja, det var det jeg tenkte. Og Fullbrand, hvordan står det nå til med badetemperaturene rundt omkring i landet vårt? Ja, vi kan jo da begynne med sjøsanden, ikke sant? Ja. Der det da -3 grader og få telt. Roligheten -2, noen campingvogner. Kjærstrand da -13 grader og full. Ja. Ingerstrand -8, usikker is og dårlig sikt. Kjømme, lett snø -3 grader. Oddanesand, der det kramsnø. Ja, men hør nå, pekepinner, dette var da veldig spesielle temperaturer til å være midt på sommeren da. Ja, men nå må vi være klare over at dette jo et opptak som gjort i mars måned, ikke sant? Ja, det kan vi. Ja, og det veldig vanskelig for oss å vite hva slags vær det blir flere måter fremover. Det ille nok å vite hva slags vær det var i går. Ja, men alle de som nå ligger rundt på strendene har jo ikke noe glede av temperaturen i mars, pekepinner. Nei, men det klart at de som hopper i sjøen nå blir i hvert fall gledelig overrasket. Ja, men pekepinner, folk vil jo gjerne vite litt om temperaturen nå, ikke sant? Ja, og da har vi da heldigvis temperaturstatistikken for de siste 30 år å holde oss til. Jaha. Ja, og de viser at temperaturen på for eksempel Kjærstranda i juni er gjennomsnittlig 32,5 grader høyere enn i mars. Temperaturen på Tjøme cirka 21 grader høyere, og så videre, og så videre, og så videre. Jaha. Og da kan man bare legge til selv eller ringe meteorologisk institutt. Ja, men ja. Nå er det kanskje ikke så ofte det snør midt på sommeren i Norge heller? Nei, det klart at da kan man da bare si at da der det var for eksempel snø i mars, blir det da sol, eller regn, ja. Eller tåke, eller hagl. Ja, men takk for det. Eller torden. Jaha, takk, eller, takk. Eller lyn. Ja, takk for det. Eller skjeid, eller Bodø/Glimt, eller Frigg. Nei, ikke Frigg forresten. Eller Real Madrid. Real Madrid? Det sa jeg ikke Real Madrid? Jo, det sa han. Eller Ajax. Ajax? Eller Porto. Porto? Ja, det får du på posten. Og da venter vi inn en telefon fra Anaton Gåbordbukser, som 91 år gammel og fremdeles aktiv som landpostbud på strekningen Kysten Lindesnes-Stavern og Dalstrøkka innenfor. Og her kommer den. Hallo, det Gåbordbukser? Nei, det vafler. Hva for noe? Nei, ikke hva for noe, vafler. Vafler? Det ikke Gåbordbukser? Nei, det vafler. Spørsmålet var jo, hva hjerteformet å spise som smør og syltetøy? Og det jo ikke Gåbordbukser, det må du være enig i. Nei, det stemmer vel det, ja. Ja, så da blir det ingen premie på dem. Nei, jeg skjønner. Hva var den premien forresten? Det gratis omadressering av posten i ferien i 20 år fremover. Ja, men omadressering av ferieposten, det jo gratis fra før, ja. Ja, men i 20 år, er det? Ja, men det jo gratis da. Jeg har en ny konkurranse. Det går slik. Hvor og hvordan skal man gi melding om adresseforandring når det gjelder ferieposten? Ja, nå får det være slutt her. Nei, det feil. Riktig svar skal være, man skal gi skriftlig melding på egen blankett til postkontor eller landpostbud senest en uke før endring. Eller du kan spørre postkontoret om de kan oppbevare posten din mens du på ferie. Ja, hør her. Dette ikke bare en slags snikereklame for postens tjenester, da? Overhovedet ikke. Ja, nå, det helt sant. Overhovedet ikke. Nei, det var det jeg tenkte. Og så har vi fått en gjest i posten. Ja, han har ikke kommet med posten da, men han arbeider der, altså. Velkommen, assisterende postgiro fraktor Fritjof Kolbøtter. Du, Løken. Løken? Ja, men du uttales Kolbøtter. Ja, hva vil de jeg skal kalle dem da? Ja, de kan kalle meg hva som helst, bare ikke Gundersen. Hvorfor ikke det? Nei, de sjefen min, han en drittsekk. Ja, akkurat. Men la oss si Kolbøtter da. Ja, Kolbøtter da. Var det noe right? Ja. Nå har ikke de kommet hit for å si kolbøtter, men for å si litt om postens nyeste bankbok, ikke sant? Ja, visst. Ja, jeg visste det var en grunn, ja. Vel, fra før så har vi da den lille røde, den gamle brune og gullboka. De to første kan som kjent brukes i Norden og Vesttyskland. Den nye boka, postens lille hvite som vi kaller den, kan brukes i over 5000 land i hele verden. Flere i den tredje verden og hele 7 i den fjerde verden. Du verden. Ja, der også. De kan for eksempel bruke boken i britisk Gunilla, på hemoridene, syltelappene, saltvannsøyene, i fransk guano. I fransk guano? Ja, og der heter mynt. Den heter møkk. Møkk? Ja, 100 kroner er 3000 møkk, 100 møkk er 1 fjert, og 40 fjert er 1 tritt. Så har vi for eksempel da myntenheten i belgisk tango, der 1 dram, dam, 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 er lik 100, dararara, som 14 norske kroner. Nettopp. Så har vi da Jugoslovakia, der 100 kroner er 1 løgn. Er det sant? Nei, det er løgn. 100 løgn, derimot er 1 sant. Videre har vi Folkerepublikken Biri. Hva er myntenheten der da? Der er det mynter og sedler. Ja, nettopp. 50 sedler er en mynt. Så har vi da Dolly Parton da. Er det et land? Nei, det er en amerikansk sangerinne med digre pupper. Ja, men hva har hun med den hvite boka å gjøre? Overhovedet ingenting. Nei, men tilbake til boka, Kolbøtter. Er det andre fordeler? Ja, bevares. 75% renter og ubegrenset med gebyrfri uttak. Man får i stedet 5 kroner per uttak. Eller en bil. Eller en bil? Ja, mange foretrekker det faktisk. Ja, nettopp. Dette høres utrolig ut, Kolbøtter. Når blir denne boka tilgjengelig for publikum da? Ja, det er det som er det triste. Kanskje aldri. Aldri? Nei, regjeringen er imot. Jaså. Og ledelsen er imot. Ja, vel. Og Gundersen, min nærmeste sjef, den drittsekken er imot. Akkurat, så alle er imot. Å nei, ikke alle. Alle blir venner er for. Ja. Mor er for. Ja. Og flere tilfeldig forbipasserte på gaten er for. Ja, jeg skjønner. Men på posten er det bare de som er for. Ja. Det var derfor jeg fikk sparken. Mistet de jobben? Ja, det gjorde jeg også. Også? Ja, men først og fremst så fikk jeg sparken. En fin rød sparkstøtting man får når man slutter. Aha. Med et lite messingskilt der det står hvem man har fått den av. Jeg fikk sparken av posten, for eksempel. Vel, takk for at de kom, Kolbøtter. Det synes jeg de skal gjøre.
Postens Postens Reiseradio. Ja, og nå har vi fått nytt celebert besøk i vårt studio, nemlig professor Adolf Hupp, den kjente ekspert på fremmedord og betydningen av disse. Og Hupp, hva skal det handle om i dag? Ja, i dag jeg skal forklare en del ord og uttrykk fra posttarmallergien. Nei, postterminologien. Ja, som jeg sa. Jeg skal forklare ord og uttrykk fra post... fra det du sa. Ja, nettopp. Ja. Og da gjør vi som vi pleier, altså jeg leser stikkordene. Og jeg forklarer hva det betyr. Ja. Feriepost. Post som sendes med båt. Feriepost. Postraner. Person som stjeler brev og regninger for vinningsskyld. Lirekasse. Italiensk bank. Brev. Det motsatte av kort. Kort. Det motsatte av lang. Postsjekker. Mann som legger han på dame på postkontor. V6. Pervest seksuelt forhold til brensel. V6. Ikke forveksle med paraffinsex eller koksekk. Igjen. Japanske penger man alltid får tilbake. Man får pengene igjen. Millionlotteriet. Spill på posten der premien er kvinnelige soldater, altså konkurranse så man kan vinne en millionlotteri. Urias post. Det er konvolutt full av gammel musikk. Urias. Postanvisning. Det er vise hvor postkontor er, for eksempel der borte eller der borte. Flaskepost. Bestilling til Vinmonopolet. A-post. Se apostlenes gjerninger. B-post. B-post, det er tyggebrev. C-post. C-post, C-post. Postrestante. Måte å sende familiemedlemmer i posten på. For eksempel, posteres onkel eller posterestante. Og det var alt for denne gang. Takk for i dag. Ja, og da nærmer det seg ubønhørlig. Ubønhørlig. Ja, sa jeg ikke ubønhørlig? Jo, jeg sa ubønhørlig, ikke sant? Ja, akkurat. Ja, det nærmer seg altså slutten på programmet, og vi vil bare helt til slutt minne om at det selvsagt er strengt forbudt å kopiere over denne kassetten til plate eller CD. Vi kan forresten røpe en pikant liten detalj, nemlig at Jørn Hoel har opptrådt helt naken på denne kassetten. Ja, fy søren. Ja, og da står det bare igjen... Ja, fy søren. Å nei, unnskyld. Du tenkte på... Nei, nettopp. Vel, som jeg sa, da står det vel bare... Har du sett på tapen, eller? Det er nesten ikke noe tape igjen, jo. Nei, men nå er vi jo ferdige også. Ja, men se, det er like før den går ut, jo. Ja, men jeg skal jo bare si at... Ja, men se, når det er slutt, vi får ikke engang tid til å si takk for i dag, jo. Nei, men da får vi ta det på neste side, da. Neste side? Ja, men dette er jo neste side. Det er ikke tre sider på kassett, vet du. Nei, men da får vi ta det på forrige side, da. Okay.